God dag. Da skal vi spille gitar på Coldplay's Yellow. Det første vi må gjøre faktisk å stemme om gitaren, for den skal ikke stemmes som vanlig. Noen stemte I en vanlig stemning, men det vi skal gjøre at den lyseste strengen her, den der, den må ned en halvtone. For dere som kan å stemme litt gitar, så må dere da, dere vet at egentlig skal den klinge det samme som den strengen over på femtebåren. Nå må den altså en halvtone ned. Hvis det vanskelig, så spør du meg. Alright, da har du stemt. Da skal vi spille første akkord. Dette kommer din. Nå kan du pause filmen mens du prøver å sette inn her akkorden på gitaren. Alright. Legg merke til at dere skal spille de to nederste strengene, de to nullene som står der. Det betyr at de to strengene skal spilles løs. Så står det sjuende bånd der. Så det dere gjør at dere teller dere oppover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og der skal pekefingeren din være. Så tar du ringfingeren din, setter på niende bånd på strengen under. Så tar du lillefingeren din og setter på niende bånd på strengen under der. Så står du langfingeren og setter på åttende bånd på strengen under der. Og så spiller du alle strengene. Da låter det sånn. Litt sur. Der var den mer. Så kommer neste kord. Det bare fire korder på låta. Det en fiss. Pause gjerne filmen mens du prøver å sette den her. Den observante gitarspiller vil nå se at det eneste vi har gjort egentlig å flytte hele akkorden. Vi var her. Så flytter vi alt ned til andre bånd. Det vil si at du har pekefingeren din på andre bånd. Du har ringefingeren din på fjerde bånd på strengen under. Lillefingeren på fjerde bånd på strengen under der. Og langfingeren din på tredje bånd på strengen under der og spiller på alle strengene. Da spiller du altså O oppi her. Så flytter vi hele greia ned til andre bånd. Nå kommer tredje akkord. Det en helt vanlig E-dur for dem som kan det. Hvis ikke, så bare stopp filmen og se plassere fingrene som dere skal. Nå kan du ta den på vanlig måte, sånn som det her. Det vanskelig å treffe der. Men noen synes at ettersom du har allerede satt denne posisjonen her, så det nok å bare flytte hele greia ned dit. Og det gjør du som du vil med, og så gjør du det på en måte her, så har du ringfingeren din på andre bånd, på femte strengen der. Du har lillefingeren på andre bånd på femte strengen, og så har du langfingeren på første bånd. Du kan ta den som en vanlig E, det samme for meg også du tar den. Og der har du de tre første kordene på åpningen. Både introen og verset. Med høyrehånda så spiller vi mest nedover med tommel. Så det jeg altså gjør bare å flytte ned, og det både introen med kassegitar, du kan også spille gitar på greia her, den ligger under hele låta, både på introen, og mellomspillene og versene. Og that's it! Hvis noen hører I starten at de spiller noe sånn som det her, men ikke bry dere om det I starten. Bare prøv å spille de tre kordene om og om igjen, både å prøve å henge med på introen og verset.